Kan du si noe om hva du synes om denne dagen I dag? Jeg har vært veldig spent. Jeg har drømt om både det ene og det andre, men jeg veldig glad for at dagen kommet, og det gikk veldig bra, og at vi har, ikke minst at vi har fått så mange gjester, at så ja. Mange hadde lyst til å delta. Mm. Det synes jeg veldig artig. Nå står vi midt I de nye lokalene. Hva du synes? Jeg veldig fornøyd, og jeg gleder meg til vi kommer helt på plass. Nå skal vi bruke neste uke til å flytte inn resten. Vi har fått det viktigste for I dag, sånn at vi kan vise fram lokalene, men vi har enda litt igjen. Ja. Pål Pedersen, rektor ved Universitetet I Nordland. Hva synes du om den dagen her I dag? Det veldig artig, og det jo to ting vi egentlig feirer. Det ene at vi blitt universitet, og vil gjerne vise Vesterålen det nye universitetet, og gjøre dem oppmerksom på det. Og det andre jo at Hurtigrutens hus står snart klart til å ta studenter og ansatte imot. Fjæring og Vesteråling, og med bred dialekt, hvordan det har fått universitetet hit til Vesterålen? Det alltid, når man tenker på det, så det veldig spesielt. Det veldig, jeg forlot Vesterålen for vel 31 år siden, og for å studere og for å jobbe da, og jobbe I akademia. Jeg hadde vel ikke tenkt den gangen at jeg kunne komme tilbake og åpne en avdeling av universitetet I Vesterålen. Det så det stort å tenke på det da. Hva det betyr for fremtiden?